Velkommen til Leseveileder, som du nå finner i engasjerende leser i mange Microsoft-programmer. Jeg skal vise deg hvordan dette fungerer i online-versjonen av Word. Det første vi gjør er at vi går på visning, så går vi på engasjerende leser. Det er jo her vi kan få opplest tekst. Det skal vi ikke vise denne gangen. Jeg vil henlede oppmerksomheten opp til denne boka, leseinnstillinger oppe til høyre. Jeg klikker på den. Og nå har vi fått en ny leseveileder som ligger nederst her. Og det står til og med ny, og jeg haker av denne. Legg merke til at playen her borte, i det jeg går over her nå, så blir den gjort over til en opptaksikon som jeg skal kunne trykke på for å begynne å lese. Jeg får opp spørsmålet at jeg må tillate at den får tilgang til mikrofon, og da trykker jeg begynn å lese. Da teller ned 3, 2, 1. Velkommen til Norges mest populære MOOC i forhold til studenter som gjennomfører. Det tilbys frivillig veiledning i diskusjonsforum og videomøter. Jeg trykker så på stopp når jeg er ferdig å lese, og da får jeg opp en rapport som forteller at jeg brukte 1,37 på å lese gjennom, at jeg hadde 90% nøyaktighet, at jeg leste 113 ord per minutt, og så har vi også noe spennende, nemlig at vi har 5 øveord. Jeg skal fortelle at denne funksjonaliteten har vi også inne i Teams, i oppgaveverktøyet, så hvis du lar elever bruke dette type verktøy over tid, så kan du få en statistikk på leseutviklingen til den enkelte elev. La oss nå se på øveordene. Jeg trykker på øveord, og da får jeg opp de ordene. Øvelse gjør fremgang. Velg et ord for å fortsette å utvide ferdighetene dine. Som jeg trenger å trene på. Og her har jeg fått opp 5 ord som jeg kan trene på. Her tar jeg og trykker på det første. Går da inn. Når du er klar, trykker du på mikrofonen og leser ordet høyt. Jeg vil også vise disse knappene at nå var det ikke noe bilderepresentasjon her, men jeg har muligheten å dele opp i stavelser. Og jeg har mulighet til å høre datamaskinen lese opp ordet for meg. Bildebehandling. Da skal jeg prøve meg å trykke inn mikrofonen. Bildebehandling. Flott lesing. Du har dreid sent på det nå. Da fikk jeg en positiv tilbakemelding, og jeg trykker neste. Og jeg prøver meg på ordet interaktiv. Dette går jo strålende. Vi prøver på neste. Og som dere ser, så hadde dette en visuell forsterkning med å levere. Det er langt fra alle ord som har det, men når det finnes, så er det mulig å trykke på bildeikonet for å se hva ordet beskriver. Bra lest i dag. Ferdighetene øker. Og når jeg er ferdig, så kommer jeg tilbake til denne menyen her. Det siste jeg vil vise, det er at hvis vi går inn på boka igjen, går inn på rediger, så har vi noen muligheter til å gjøre innstillinger. Nå sto den på standard. Hvis jeg går inn her, så kan jeg gjøre den mindre sensitiv, for eksempel for unge barn. Og for meg som voksen, så kanskje han skulle vært mer sensitiv. Jeg har også muligheten til å velge andre stemmer, for eksempel en herrestemme. Velkommen til Norges mest populære MOOC. Og jeg kan velge om man skal være støttende, eller kanskje litt mer direkte, og påpeke mer av feilene mine. Når jeg har gjort disse innstillingene, så trykker jeg på lagre, og den vil gjelde for neste gang jeg prøver meg på leseveileder.